på den andre siden forstår jeg også argumentene om like konkurransebetingelser, men jeg forstår ikke hvorfor vi skal vektlegge det så lenge de som skal dra nytten av like konkurransevilkår, nemlig næringen, ikke vil ha det. Etter mange år i politikken har jeg lært meg å være forsiktig med å rokke ved godt fungerende systemer som man befinner seg vel med, uten veldig gode grunner. Og systemet med en pausedag i uken er som kjent riktig, riktig gammelt, etter at det i sin tid ble beskrevet i verdens eldste og mest leste litteratur. Og så tilbake til håndballbanen. Skal man ha timeout eller ikke, må det være sentrale regler for å få egnet effekt. Det må derfor overlates til Stortinget og utforme et helhetlig regelverk, enten det blir det ene eller det andre resultat. Da det Odd Roar Christensen, Venstre, deretter Daniel Walter, Arbeiderpartiet. Tusen takk, ordfører. Ja, dette blir hoppet etter to virkeholdere, altså, for dette var halleluja-stemmen i mine ører. For som kanskje folk vet, så jeg imot at det skal bli endringer av det vi har i dag. Og brustabuet har jeg ikke vært innom på lang, lang, lang tid. Men uansett, som det var sagt sist, handelsnæringen ønsker ikke dere selv. Flesteparten av befolkningen ønsker ikke dere selv. Og da blir det veldig vanskelig for oss. Og ikke minst for regjeringen, som nå har tre forslag. De har sitt eget forslag om å slippe alt fritt nasjonalt. Og så har de selvfølgelig Arbeiderpartiet som sier nei. Og så har de da Venstre, som, og KrF sier også nei. Og så har de Venstre som sitter og vipper der sammen med KrF. Så hva det ender med, det vet jeg. Men det viktigste tror jeg blir at regjeringen hører på høringsuttalelse. Hvorfor kjenner høringsuttalelse hvis de bare skal legges bort? Nå må de vise seg som solide politikere og gjøre noe for landet i helhet. Men uansett, det sier så fint at det er ja til valgfrihet. Valgfrihet for hvem? Er det for brukeren og kanskje for butikker som har helt egen frivillig kan stengt eller åpent på et kjøpesenter, for eksempel Ton? Så tror jeg ikke de får velge fritt en liten butikk som kanskje kan gå dukken av å måtte kjøre åpent. Jeg vet om folk som jobber der i jula og på andre nattåpent. Det finnes nesten ikke folk på de små butikkene der. Så der kan vi ha et problem. Jeg tilhører nok en generasjon som er litt for gammel, for å, som de unge ser her, både mitt parti og andre partiet, de er veldig fordelte. Og sånn er det i hele samfunnet også, det må vi bare respektere. Men jeg håper endelig at regjeringen tar til fornuft. Hva den fornuften blir, det får vi se. Men i dag vil jeg vel støtte, jeg er veldig opptatt av nærdemokrati, at vi skal bestemme mest mulig nært forbrukerne, og at hver lands forslag er fornuftig å støtte. Men det er regjeringen som tar det siste skrittet. Så jeg anbefaler å gjerne støtte Venstre i dag. Takk. Daniel Walter, og deretter Grosås. Ja, takk, kjære ordfører. Jeg synes vi bør avskaffe fartsgrensen i Norge. Fordi det er ikke noe vits med kjøregler. Jeg tror på enkeltindivider og sin ansvarlighet. Alle bør kunne kjøre så fort de vil. Og trafikken vil selv regulere hvor fort man kan kjøre. På en trafikert vei og på vanskelige veiforhold så vil folk automatisk kjøre saktere. Jeg har godt vant med det. Vi ser også at det er regler som får overholde. Hvis du kjører en gang på E18 og det ikke er kø, så er det mange som kjører et godt stykke over. Sånn er det på mange strekninger. Så det synes jeg er en god løsning, siden jeg ikke har noe tro på å kjøre regler. Sånn er det som jeg synes Fremskrittspartiet argumenterer her på søndag. Og det er altså sånn at hvis det finnes ubalanse og ujevne systemer, hvordan noen har åpnet og noen blir ulikt behandlet, så er det ikke en logikk at derfor må vi avskaffe alle regler. Vi kan like godt stramme inn og begrense den vareglidningen som noen har skjøvet lengre og lengre. Og så synes jeg det er veldig påfallende, man trenger ikke å si noe om argumentasjon, en annen enn å vise til en veldig god saksfremstilling. Men man bør gjøre oppmerksom på at de fordelene som er nevnt fra søndagsåpent, de er utnevnt fra to innsendere, nemlig selve forslagsstillerne av Fremskrittspartiet, og den eneste positive høringssvar, Olav Thon, som driver et kjøpesenter som er basert på omsetning, som driver ikke noe butikk. Det er akkurat det samme for dem, hvor godt butikken går, så lenge omsetningen øker, lønnsomheten kan synge i bunn, spiller ingen rolle. Det er sånn som kalkulen er bak der, og en del er nok også at Thon har vært en fram, når vi snakker om valgkamp, og det har vi gjort før, har vært en gått veldig fram og støttet FRP. Så da synes jeg det er veldig påfallende at akkurat bare de to har en mening som resten er imot. Fordi hvis vi skulle tenke, hva vil befolkningen, hva vil handelsstanden, hva vil de som jobber i butikk, som driver butikk, hva vil omtrent alle andre, så er det et veldig entydig svar, og det er sånn, ja, dagens ordning er bra,
og de var fornøyd. Vi kan tilpasse dem, og sikkert at noen av oss handler på søndager og sier det, men jeg synes regelverket er greit. Jeg synes ikke vi trenger disse endringene. Og argumentene er som sagt felt ned her, og det er veldig viktig å si at alle har sagt noe annet enn forslagsstiller. Da det Grosås, og deretter Sævareid. Takk, ordfører. KrF ønsker å bevare søndagen som en felles hviledag og annerledesdag. Motstanden mot søndagsåpne butikker øker i den norske befolkningen. Ny undersøkelse sier at hele 73% sier nei til søndagsåpent. Blant Venstres velgere det kun 16% som vil ha søndagsåpne butikker. Norge har hatt søndagsfri i 991 år. KrF mener vi som samfunn står midt i et verdivalg. Vi mister noe grunnleggende viktig når søndagen blir som en hvilken som helst annen dag. Enten har samfunnet hvilepuls en dag i uka, eller så har den det ikke. Annerledesdagen ikke et prosjekt enkeltmennesket kan stable på beina alene. Det hevdes at lovforslaget ikke medfører at noen forretninger vil bli pålagt å holde åpent. Dette formelt riktig, men i virkeligheten så det noe tøv. Selvfølgelig må man holde åpent hvis konkurrentene gjør det. Lovforslaget har møtt motstand fra LO og NHO, frivillige organisasjoner og andre. For KrF dette et spørsmål om livsrytme. Alle trenger en hviledag, enten man kirkegjenger eller turgåer. Vi bør beholde en dag da så mange som mulig har fri på likt. Det gir en mulighet til å samle familien, delta i organisasjonsliv eller være sammen med venner. KrF ønsker å bevare søndagen som en felles hviledag og en annerledes dag. Takk. Da det Harald Sævareid, SV, deretter Melsom, Fremskrittspartiet, og skal referere talerlisten. Asklund, Nordtømme, Espelin og Walter. Nå skal vi begynne å sette strek snart. Takk, ordfører. Skal kona mi kunne handle en dag til i uka, så må jeg i hvert fall ha høyere lønn. Det noe helt sikkert. Og hvis min kone ikke kommer til å handle en dag til ekstra i uken, så betyr det at noen likevel må være i disse butikkene, holde de åpne og få lønn. Det vil si at de varene vi kjøper resten av uka kommer også til å stige pris, fordi at kostnadene ved å selge varer øker. Det ett argument mot dette her. En annen ting selvfølgelig det at i særdeleshet få mennesker ønsker dette her. Kanskje fordi at det finnes faktisk av og til litt intelligente mennesker i verden. Jeg har alltid tilhørt mindretallet, så jeg ble litt i stuss en liten stund nå. Men dette ikke noe folkekrav. Det dreier seg ikke noe om frihet, for det ingen på kjøpesenter av butikkene som får lov å velge selv om de vil ha opp eller ikke. Har du butikk på et kjøpesenter, så må du følge kjøpesenterets regler. Dermed basta, det frihetsbegrepet. Og ordfører, jeg må trekke litt på smilebåndet og si at når jeg hører det at hvis man imot å åpne på søndager, så skal man stenge flyplasser, og man skal stenge sykehus og politistasjoner og alt sånt nå. Ordfører, jeg synes faktisk det helt greit at folk drikker på lørdag, men det betyr ikke at jeg mener at vi kan fjerne promillegrensene på norske veier. Altså, det noe med å holde seg litt grann innenfor en saklighet, og jeg skjønner jo nå hvorfor jeg aldri møter Espeline i marka på søndagen. Det for han står og passer på om det noen av oss som handler på Kiwi på søndagene. Og Torbjørn, kan ikke vi møtes andre steder? Det hadde vært mye hyggeligere. Men altså, når folk ikke vil ha det, LO og NHO faktisk enige, ordfører, det jo ikke ofte skjer. Handelsstanden vil ikke dette her. Det faktisk noen ytterst få mennesker, og så skal vi si at frihetsbegrepet å la oss følge oss av disse ganske få, og så en liten ting i forhold til Venstres forslag. Altså, skal man i det hele tatt ha noen mening om dette her, så må dette være stortingsvedtak. For hvis dette blir opp til hver enkel kommune, så får vi et kjøpesenter på grensen til den kommunen ved siden av, som ikke tillater kjøpesenter på søndager. Altså øker vi trafikken, det forurensning, takk. Representanten Sævareid har så mange års erfaring i kommunestyret, og nå har jeg lyst til å påpeke at det en kutyme at vi ikke tiltaler direkte. Bare si det på denne litt en måte. For det gjør noe med oss når vi får den direkte. Så bare at vi passer på det til neste gang. Da det Melsom, og deretter Asklund. Takk, ordfører. Jeg tok ordet fordi at jeg hadde lyst til å komme i møte noen av de påstandene som kommer fra Arbeiderpartiet.
Jeg har lyst til å starte med påstanden om at vi ikke trenger fartsgrenser I Norge. Og da til det så har jeg lyst til å si at det helt åpenbart at vi trenger fartsgrenser. Det ville vært helt galskap å ikke ha fartsgrenser. Det ville vært livsfarlig. Men det også ikke livsfarlig om folk handler på søndag eller om butikker holder åpne på søndag. Der det en vesentlig forskjell. Så det dette med butikkdød. Nå det sånn at jeg ikke en vanvittig bereist mann, men jeg har da vært både I Sverige og I Danmark. Og de gangene jeg har vært I Sverige og Danmark, når jeg har vært her på søndag, så har jeg lagt merke til at der har de åpne butikker. Det som målet på hvor bra butikkene går I et land, det ikke hvor mange butikker man har. Det hvor mange arbeidsplasser de butikkene skaper. Og det jeg snakker om her at hvis man åpner opp for at butikker kan nå åpne på søndag, så kan det skapes mange flere arbeidsplasser. Til for eksempel personer som meg selv. Jeg student. Jeg pleier ikke å gå I marka på søndag. Jeg har ikke noen barn som jeg skal følge på fotballkamp på søndag. Men jeg kunne gjerne jobbet noen timer på en søndag I stedet for å være på universitetet for å tjene noen ekstra kroner. Så det også noe med det at utviklingen går fremover. Og en av de største truslene mot fysiske butikker I dag, det nettbutikker. Og en av de dagene hvor det handles mest på nett I Norge, det altså søndag, for da kan ikke folk gå I de fysiske butikkene. Og etter hvert som nettbutikker blir større og større, så tror jeg man kommer til å si at det kommer til å være en voldsom trussel mot fysiske butikker, som også kan tvinge gjennom søndagsåpne butikker, hvis ikke det blir vedtatt nå. Men det aller, aller viktigste spørsmålet, det det prinsipielle. Hvorfor skal det være sånn at det ulovlig å handle på en søndag? Hvorfor skal det være straffbart? Hvorfor skal det være straffbart for kjøpmannen som har lyst til å holde butikken sin åpen på søndag, for å tjene penger til familien sin så han kan sette mat på bordet? Hvorfor skal det være straffbart? Det må noen kunne svare på, for det det viktigste spørsmålet. Takk. Da det Tine Lillemoen Asklund, deretter Gunnar Nordtomme. Ja, det jo en lovgivning I dag, som regulerer de ulike behovene I samfunnet. Man har kommet frem til en god balanse. Det slett ikke livsfarlig å handle på søndager, men dette handler om hvilket samfunn vi ønsker oss. Hotteggen hadde et glimrende innlegg, for å gi et eksempel. Det viktig at man har ro og fri sammen en dag I uka, uavhengig om man tror eller ikke. For hvis det hele tiden noe som skjer, jeg sier ikke bare noe, da blir ikke den roen som andre har vært inne på. Og man skaper ikke flere arbeidsplass på denne måten. Det grundig gjennomdokumentert, Melsom. Til Kvenna VM. Du kan velge selv, og det går helt fint. Det mange som ikke vil kunne velge selv hvis dette forslaget går igjennom. Så sa han, steng alt for å være konsekvent på søndager. Det som sagt en balanse I dag for å imotkomme ulike behov. Og det så ille at de som har lyst til å jobbe på søndag får gjøre det? Hvem vil egentlig jobbe på søndager I handelsnæringen av de som har dette som hovedinntektskilde, av de som har ektefeller eller samboere, og kanskje også noen barn? Espelin tror på konkurranse. For hvem til hva, spør jeg da. Denne konkurransen til familiebedriftenes og nisjebutikkenes ugunst. Den konkurransevridende, og den vil føre til ensretting, og det bare store kjeder som overlever, som har råd til å ta de tapene. De eneste som tjener på det kjøpsentrene. Det også godt og grundig gjennomdokumentert. Avslutningsvis, Brekke Værland. Venstre sier at kommunene skal få velge. Det ikke alt primærkommunene bør kunne få velge I Norge. Norge tross alt ikke en forbundsstat. Det en grunn til at det hensiktsmessig at Stortinget trekker opp en del lover og regler. Da det Nordtømme, og deretter Walter. Og så presiserer jeg igjen dette med tiltalen. Ja, takk, ordfører. Bare debatten så langt jo en god grunn til at Stortinget bør vedta sentrale retningslinjer eller lov. Så kan vi befri landets kommunestyre for en tilsvarende debatt. Jeg skal bare minne om det at I dag så det jo faktisk lov å handle matvarer på søndag, men representanten Riiber Moens utmerkede partifelle Sylvia Brustad bestemte jo en gang I tiden at de butikkene vi da skal handle I, de skal være trange. De skal være
dårlig ventilert. På størrelse med en stor garasje I Bærum. Vanskelig å kjøre handlevogn. Om varene skal være litt dyrere, så får du ikke tak I de, kanskje det du kom for. Alternativet da for oss som har syndet og jobbet på søndag, det jo å handle på bensinstasjoner som stort sett har de samme varene på søndag. Da får du kanskje ikke tak I det syltetøyet du skal ha, men du får noe tak I det da. Og så, sånn det. Og så kan man rett og slett holde den butikken åpen, hvis de vil. Det mulig? Jeg har hørt en rørende omsorg for handlesenter og butikker, men det ikke sånn. Hvis dere kunne noe om, og hvis representanten kunne noe om senterdrift, så det som regel bare kolonialbutikken som åpen på søndager. Så det vil faktisk gavne frittstående kjeder. Og så personale FAFO, aldri spurt meg de. Ikke spurt datteren min heller som jobber på søndag. Hun studerer nemlig just, det finansierer langt på vei utdanningen hennes. Og hun tar ikke søndagsfreden fra noen. For øvrig, det fristende å gå over tiden, hvis jeg får lov, å besøke den eminente representanten for Kristelig Folkeparti. Søndagen ble bestemt av den første romerske kristne keiseren. Hviledagen egentlig fredag aften og lørdag. Takk. Interessant. Daniel Walter, Arbeiderpartiet, deretter Marianne Ribe-Moen, og vi setter nå strek under Walters innlegg. Ja. Ja, takk for å føre. Nå skal jeg kort også si at jeg anser meg også som veldig konservativ, ikke bare kristen, men også generelt fra mitt verdisyn. Jeg lurer hva som ble av det kristne verdigrunnlaget som angivelig regjeringserklaringen baserer seg på. Nå representantene fra FRP går først og fremst at nei, vi vil ha uke med bare hverdager, og de sier det ikke bare, jeg mener ikke bare I praksis, de sier det også I retorikken at vi vil bare ha hverdager. Og så det mitt spørsmål til Fremskrittspartiet, hva slags jobbe vi skal egentlig ha I dette samfunnet? Norge en kunnskapsnasjon? Skal vi bygge oss om til en kunnskapsnasjon med høykvalifiserte jobber? Da har vi jo fått uttalelser fra farmasøytene som ikke finnes på søndaget, fra redsel for at kvalifisert arbeidskraft forsvinner ut av butikkyrket til andre yrker. Og så det disse studentjobbene. Jeg vil heller ha at et barn som studerer, eller en ungdom, fullfører sin utdanning, raskt konsentrerer seg på skolearbeid. Det gjelder både skoleelever og studenter. Jeg skjønner ikke hva slags skamfull vi skal skape, hvor vi har et behov at skoleungdom og studenter må jobbe. Hvorfor må de det? Skulle ikke de konsentrere seg på tilegne seg kompetanse og til å kunne skape jobbe og næringer med høy avkastning. Dette noe som Norge lever av. Dette vår nisje. Billige jobber finnes det I Kina og India. Og hva gjør de der? Da innfører de feriedager og fridager for at folk kan reise, tilbringe tid med familien og konsumere. Men sånn som det så det egentlig sånn at vi får ikke et krone mer I lomma om vi kan bruke den flere anledningen. Vi har ikke mer penger av at vi har mer anledning til å bruke de pengene. Og så det også å si til truflen fra nettbutikken. Det var nettopp Fremskrittspartiet som har ivret veldig for å øke grensene på merverdifri import, som styrker argumentene for netthandelen, som både handelsnæringen har gått veldig tydelig ut imot. Da det Ribe-Moen, og strek satt. Og jeg refererer talerlisten. Det Edvard Olai Brekke Værland, Lille Olsen, Røtnes og Melsa. Ordfører, dette synes jeg en morsom debatt. Og dette enorme engasjementet, holdninger, meninger, aktiviteter, det viser betydningen av at kommer det store politiske saker som høringssaker til kommunene, det viktig at kommunestyret får være med I debattene, at ikke bare formannskapet avgjør kommunens høringssvar. Slik det blitt tilfellet denne saken nå. Dette bra. Jeg har under debatten blitt anklaget for å være fagbevegelsens representant.
Tja, jeg miljøbevegelsens representant, jeg mor, jeg bestemor, jeg opptatt av å ta vare på Bærum-samfunnet, jeg opptatt av de ansatte, jeg opptatt av en annerledes dag. Mange faktorer. Til slutt, forslaget til Rødtnes, eller fra Høyre, om at det skal nasjonalt bestemmes hvorvidt det skal bli søndagsåpne eller ikke, det foreslår at vi gjør om til et fellesforslag. Takk. Da det Edvard Olaug Brekke Wærland, deretter Lille Olsen. Takk, ordfører. Vi må passe oss for staten, har blitt sagt her i salen mange ganger. Jeg mener det viktig at vi trekker beslutninger vekk fra det statlige nivå og nærmest mulig oss. Det gjør at innbyggerne våre får et eierskap til de beslutninger som tas. Det er et grunnleggende viktig prinsipp for meg som liberaler. 2. Jeg grunnleggende imot fartsgrenser. Jeg mener det uheldig at man tar vekk fokuset fra det å være ansvarlig på veien til det å være opptatt av et viss sum. Kanskje det rart, kanskje det dumt, jeg vet ikke. Men jeg håper inni at debatten kan skli litt vekk fra det. Og jeg håper inni det at man tenker seg litt gjennom hvor skal egentlig beslutningene våre i vårt samfunn tas. Jeg mener det uheldig at alt for mye tas for langt unna oss, som faktisk rammes av disse vedtakene. Takk. Andreas Lille Olsen, deretter Rødtnes. Ja, takk, ordfører. Det mange forskjellige meninger her, også internt i partiene, det registrerer jeg. Og det sier jo litt om hvor viktig denne saken er for oss. Og jeg tror det riktig at regjeringen nå har denne høringen, og at de hører på den. Men så har det blitt sagt en del ting fra talerstolen her som må motsies. For det første, det store forskjeller i dette landet på hvilke hensyn man må ta. Kiwi-butikken på Dokka, som på 150 kvadratmeter, den skjønner ikke at den må stenge 50 kvadratmeter på søndag og ha 100 kvadratmeter oppe. De har en helt annen situasjon enn vi i Bærum og i Oslo. Så sier man at det umulig, og så blir det sagt her at i Sverige så det søndagsåpne butikker. Nei, det ikke det. De har omtrent det samme som Venstre foreslår, lokal selvbestemmelse. I mange store svenske bysenter så det stengt i butikkene fra klokka 2 på lørdag til klokka 9 mandag morgen. Så det går an. Så det til voteringsorden. Som dere hører så det forskjellige syn, også internt i partiene her. Og jeg vil derfor gjerne at vi får anledning til å stemme punktvis, eller i hvert fall for det siste punktet, over det siste punktet i forslaget fra Arbeiderpartiet separat. For det beste man kan si om dagens lovgivning at det en avveining av mange hensyn. Det jo ingen åpenbar logisk størrelse at butikker skal være under 100 kvadratmeter for å kunne holde åpent på søndager, eller at landets største turistkommune Oslo ikke får lov til å holde åpent, mens man får lov til å holde det i Hemsedal. Så man kan holde mange ulike argumenter for det bestående, hvor hovedargumentet egentlig at det det vi vant til, og noe annet vil være annerledes enn det vi vant til. Jeg jo blant dem som mener at dette spørsmålet fortjener en nasjonal avklaring. For jeg tror det kan, altså vi bør ha et felles sett på regelverk på dette i Norge. Men jeg også blant dem som tenker at hvis det slik at ingen vil ha disse søndagsåpne butikkene, så vil det jo ikke være en eneste kunde som der heller. Da vil ikke engang Olav Thon holde åpen butikk. Siste inntegnede taler, Petter Melsom. Vær så god, Fremskrittspartiet. Takk, ordfører. Jeg tok ordet for å bemøte noen beskyldninger som ble gitt om mitt eget parti, om at vi vil ha bare hverdager. For det ikke riktig. Det sånn at Fremskrittspartiet, vi ønsker at det ikke skal være ulovlig å holde butikker åpne på søndager. Men fortsatt så vil det være sånn at vi har to dager i uken som annerledes. Det er sånn at både lørdag og søndag så vil det være en del flere som jobber. Men fortsatt i dag så det jo mange som jobber også på søndager. Det jobber jo de som jobber på sykehus, de jobber jo de som jobber på sykehjem, de jobber jo de som jobber i mange forskjellige virksomheter. Men det handler om, det hva som skal være lov og hva som skal være ulovlig. Og spørsmålet skal det være ulovlig å holde butikk åpent? Fra mitt ståsted så svaret på det helt tydelig nei.
Det er ikke sånn at det skal være ulovlig å ville forsørge sin egen familie, enten det er lørdag, søndag eller mandag. Takk. Ja, takk så mye for denne debatten som så mange har engasjert seg i. Og så registrerer vi at 2 minutter også går bra. Kanskje blir vi noen ganger litt mer presise. Det kan vi jo dvele litt ved når reglementsutgavevalget en gang skal samles. Til voteringsorden og rekkefølgen. Vi tar nå forslag for forslag opp til votering. Og da anbefaler jeg at vi kan begynne med forslaget fra Fremskrittspartiet. Og så går vi til forslaget om at det er kommunen selv som må få lov til å bestemme dette, Venstre. Og så tar vi punktvis votering på deler av Arbeiderpartiets forslag. Og så tar vi et fellesforslag i mellom i hvert fall Arbeiderpartiet og Høyre på dette med at man ønsker seg nasjonale regler til slutt. Kan vi gjøre det på denne måten? Da begynner vi med Fremskrittspartiet. Og det lyder, Bærum kommune stiller seg positivt til å endre helligdagsloven. De som støtter det viser det ved å stemme. Har fått partiets egne 4 stemmer og har falt. Så er det Venstres forslag. Og det lyder, Bærum kommune støtter det alternative forslag om at beslutningsmyndigheten legges til den enkelte kommune. Dere som støtter, de er representantene som støtter Venstre, viser de hva stemme, har fått Venstres egne 5 stemmer og har falt. Så går vi til punkt nummer 1 i Arbeiderpartiets forslag. Kommunestyret i Bærum ønsker ikke en lovendring som utvider adgangen til søndagsåpne butikker. De som støtter Arbeiderpartiet viser det ved å stemme. Har fått Arbeiderpartiet 13 pluss SV 14 pluss KrF 15. 15 stemmer. Og har falt. Og så er det 12 inn. Da blir det helt riktig. Det er godt, Randi, vil du følge med her. 14 stemmer og har falt. Så tar vi det siste setningen opp til votering. Dersom Stortinget overlater kommunene å avgjøre dette, vil kommunestyret i Bærum ikke utvide adgangen til søndagsåpne butikker utover det dagens lovverk tillater. De som støtter denne setningen viser det ved å stemme. Det får Arbeiderpartiet, SV, og det får 3 stemmer fra Venstre pluss KrF. Da har det falt. Så tar vi fellesforslaget opp til votering. Og det lyder, Bærum kommune mener at reglene i helligdagsloven skal være like over hele landet og fastsettes av Stortinget. De som ikke kan være med på å støtte denne teksten viser det å stemme. Det forslaget har fått et klart flertall mot 4 stemmer. Da har vi en uttalelse. Så har vi også et interpellasjonsforslag som av sedvane og kutyme oversendes formannskapet. Ingen motsetter seg det. Takk for det. Da har vi tatt begge sakene. Da har vi 1 interpellasjon igjen, og så har vi 1 rusmiddelpolitisk handlingsplan orientering. Jeg tar den siste først. Er det noen som ønsker ordet til denne orienteringssaken? Magnar Danielsen Høyre. Ja, ordfører, jeg skal ikke trette forsamlingen, vi begynner å bli litt sent på dagen, men jeg bare tenkte jeg skulle si at jeg setter veldig pris på at vi nå skal få en rullering av den ruspolitiske handlingsplanen, og vi har fått en god redegjørelse fra rådmannen om det som er gjort så langt, og hva som man ser også for seg skal skje fremover, og det er nevnt også at regjeringen vil forsterke innsatsen på rusfeltet. Og jeg bare tenkte jeg skulle minne, eller ikke minne kanskje, men faktisk fortelle forsamlingen her at det er kanskje ett område, det er ikke nevnt spesielt her nå, men som kanskje skaper en større utfordring fremover enn det vi ja, hva skal vi si, tenker på til vanlig, og det er faktisk at rus, eller alkoholforbruket blant eldre er sterkt økende, og vi får altså en eldrebølge, og jeg tror vi må ta høyde også for at vi må forebygge veldig i forhold til den aldersgruppen der alkoholforbruket blant de eldre mellom, eller blant befolkningen mellom 50 og 70 år er faktisk den som øker mest. Og kombinert da med kroniske sykdommer og medisinbruk så blir det ganske alvorlig. Så jeg håper, jeg ser frem til de verkstedene, jeg håper innlegg får være med kanskje på de verkstedene, det får jo vi se nå i valgkampen.
Men jeg håper virkelig at vi kan også tenke noe forebygging I forhold til alkoholforbruket hos de eldre. Takk. Mange takk for det. Da tar vi denne saken til orientering. Så har vi siste inntegnede sak I dag, som en interpellasjon. Og interpellasjonen handler om koordinering og oppfølging av sosialboliger. Og det interessant da, for I dag har vi snakket litt I årsmeldingen om Housing First. Vær så god, Ida Ome Pedersen, interpellant. Takk, ordfører. Koordinering og oppfølging av sosialboliger. Bærum kommune har kommunale leiligheter I mange borettslag og sameier, og det har oppstått flere utfordringer mellom beboere og sameiene. Vi har sett gjentatte problemer I Skyttedalen, og dette har medført frykt blant naboer. I flere sameier det også problemer og utfordringer med våre kommunale boliger. I Bærum kommune har startet opp et toårig prøveprosjekt etter modellen Housing First. I prosjektet har man vektlagt tett samarbeid med naboer og styre sameiene eller borettslagene. I redegjørelsen gitt I Biom 12. mai viste rådmannen til at det tett dialog med styre sameiene eller borettslagene, og at ingen av de som I prosjektet har blitt kastet ut av boligene sine, og det veldig positivt. Det står blant annet I sakskartet til Biom. De som I dag mottar tjeneste fra HF-teamet har I gjennomsnitt vært bostedsløse I flere år. Flere av deltakerne har også forsøkt bolig med annen kommunal oppfølging uten at dette har lykkes. Det per I dag ingen deltakere som har blitt kastet ut av boligene. Videre står det. HF-teamet har vært mye I kontakt med naboer til tider styre I sameiene eller borettslagene, da teamet ofte på besøk hos deltakere. En av deltakerne har fått god kontakt med naboer og deltatt på ulike arrangementer I det gitte sameiet eller borettslaget. Selv om prosjektet bare har pågått en kort periode, så har Housing First-teamet oppnått meget gode resultater og minsket eller redusert konflikter med naboene og potensielle konflikter. Dialog og kontakt skaper trygghet og verdighet for alle parter. Hvis sameiene kan ha, og borettslagene kan ha et kontaktpunkt I kommunen som man kan henvende seg til, vil man etter all sannsynlighet skape en bedre naboskap for alle tilknytning til våre sosiale boliger. En kontaktlinje til kommunen vil være forebyggende og inkluderende. Man kan da ta kontakt på et tidlig tidspunkt og før en konflikt eventuelt eskalerer eller blir komplisert. Derfor så foreslår vi I dag et forslag til vedtak at rådmannen oppretter et telefonnummer som et felles kontaktpunkt for sameiene eller borettslagene og naboene til sosialleiligheter ved bekymringer og utfordringer etter de udelt positive erfaringene man har fra Housing First-prosjektet. Takk. Takk for det. Da gir jeg ordet til ordfører Lisbeth Hammer-Krog, som vil besvare interpellasjonen. Ordfører, mange takk for denne interpellasjonen. Jeg har bare lyst til å begynne med å si at det viktig at vi tilrettelegger godt for et godt naboskap. Spesielt overfor mennesker med lav boevne. Og så vises det jo til at kommunen kanskje ikke I tilstrekkelig grad alltid da klarer å være tilgjengelig I vanskelige situasjoner, jeg oppfatter det slik hen. Og så kan det også være uklart hvor kan man henvende seg for å få den bistand og hjelpen. Og jeg har også lyst til å presisere at alle innbyggere I kommunen, også vanskeligstilte, skal gis mulighet til en egen bolig. Bærum kommune har vært med I dette BOSO-programmet sammen med Husbanken, Boligsosialt utviklingsprogram. Og dette med bolig, altså det helt grunnleggende. Ref, det med å ha noe å leve av, leve I, leve for. Rett og slett ha noe å leve I. Og da det handler om å skape en verdighet I utgangspunktet som gjør også at vi evner å skape gode vilkår for mestring på andre områder etter hvert. Og så har jeg fått opplyst av rådmannen om at kommunens boligkontor gitt ansvaret for å nettopp ta denne type henvendelse fra innbyggerne, men at det kan være utfordringer I sammenheng med en begrenset telefontid.
Og da er det også eksempler på at ikke disse henvendelsene blir godt nok ivaretatt, nettopp på grunn av det. Og så har rådmannen videre redegjort for at det pågår nettopp et arbeid med forbedring, og at man vil klargjøre nettopp boligkontorets oppgaver, også med tanke på hvordan man skal håndtere og sikre at innbyggerne får kontakt når de først henvender seg til kommunen. Slik at det er det jeg kan meddele interpellanten og kommunestyret nå. Og så har jeg lyst til å si også at dette prosjektet Housing First, som også interpellanten viser til, og som utvalgsleder også var inne på her i dag, det er jo rett og slett moro at vi kan klare å få til endring nettopp ved at man systematisk går inn og arbeider på nye måter. Og jeg vil avslutte med å si at dette virkelig handler om å kunne skape verdige nok forhold, nettopp med det grunnleggende, å ha tak over hodet. Men det krever dialog. Det krever at vi er ute og deler denne informasjonen. Og jeg tror ofte at kunnskap om hverandre, det skaper mindre frykt og større raushet til slutt som resultat. Takk. Takk skal du ha for det. Ønsker interpellanten en tilleggskommentar? Vær så god. Nei, nå har Espelin tegnet seg. Vær så god, Espelin fra Fremskrittspartiet. Ordfører, det er som representanten Wikan var innom her. Vi skal ha én dør inn. Problemet er at man ikke finner denne døren, og det er jo det som er utfordringen. Og jeg regner ikke med at det er bare Fremskrittspartiet som har fått en del henvendelser av både av borettslag som er bekymret, og man vet ikke hvordan man skal henvende seg. Og det er av mange forskjellige karakterer. Og da når man ikke greier å ha en dialog, man finner ikke frem, så har vi en utfordring. Og det er jo det vi så med prosjektet Housing First, at man greide å bygge ned disse barrierene. Og det er med å ha en dialog. Og vi tror ordentlig på enkeltmennesket. Men da må man også kunne snakke sammen. For det er jo det som jeg tror alle i denne salen egentlig ønsker, er å finne de beste løsningene. Men hvis man ikke når frem, og man får heller en konflikt, og ingen kan snakke sammen, så blir det advokatmat. Det er jo det som egentlig er konsekvensen. Så det er derfor vi ønsker å ha én dør inn, som alle kan henvende seg til. Og det tror jeg ikke er boligkontoret som er det rette plassen. For dette er av det medmenneskelige arten vi skal snakke om. Takk. Da er det ytterligere to som har tegnet seg så langt. Først er det Kari Seljelid fra Arbeiderpartiet. Nettopp, for neste er nemlig Anne Espelin fra Fremskrittspartiet. Kanskje vi kan... Beklager, nå har også Walter tegnet seg først. Da slipper vi til... Kari Seljelid først, ja. Beklager. Ja, ordfører, som jeg sa i mitt innlegg til årsrapporten, så trakk vi også fram suksessen Housing First. Og det er veldig bra at man nå finner måte å jobbe på for å gi disse en bolig, og at de man har funnet fram til er så motiverte at de lar seg tilpasse, selvfølgelig med støtte til dette. Det er et toårig prøveprosjekt, det er en positiv utvikling, og det er altså tett dialog med naboene, sameier og styre, sånn som det fremkommer av interpellasjonen. Jeg tar ordførerens redegjørelse her til etterretning. Dette er som sagt et forsøk. Boligkontoret skal hjelpe både de som trenger bolig, men også da ta imot henvendelser fra de som klager på de som har fått bolig. Så det kan bli en ganske vanskelig rolle. Så en ting er å ta telefonen, det andre liksom, hva gjør vi med klagene? Så dette krever jo selvfølgelig også et apparat her. Men jeg føler at vi nå er i et forsøk, men dette med dialog, samhandling og støtte er kjempeviktig å skape trygghet. For jo mer vi kan hjelpe til her, og at det er en åpen dør inn i kommunen, kan gjøre det lettere å bosette denne gruppen. Det er jo flere som står i kø for å få bolig, som virkelig trenger denne tette oppfølgingen. Det er vel Kirsten Koe som også utarbeidet en veileder på hvordan skal du gi støtte til voksne folk
til å lære seg boevne og tilpasse seg følge husordensregler, så klart at dette en utfordring. Det hender jo at andre bråker og lager eleven også. Det jo ikke bare denne gruppen, det hører vi jo stadig i våre nabolag. Men jeg synes at man begynner med boligkontoret kan være bra med bedre åpningstid og så høste erfaring. Og det virkelig alvorlige henvendelser, så må du kanaliseres da fra dem til andre i Bærum kommune. Det må man finne ut av. Takk. Takk for det. Da det Daniel Walter fra Arbeiderpartiet og deretter Anne Espelin. Vær så god. Ja, takk, ordfører. Vi er alle sammen i utvalget Byom veldig enige om Housing First, hvor viktig det er. Og det viktig at også disse som bor i kommunale bolig integreres på en god måte, at vi slipper sånne stygge oppslag som har vært i budstikker. Jeg synes den beste integreringen at kommunale boliger så godt integrert at ingen vet at noen bor i en kommunal bolig. Du bare en nabo, rett og slett som alle andre naboer. Og jeg vet hva jeg snakker om, fordi dette her mitt daglige levebrød. Jeg jobber med eiendomsforvaltning, har et ansvar for 3000 leiligheter, og jeg den som naboene ringer til hvis det skjarer seg med kommunale boliger. Sånn de mange borettslag og sameier som har forvaltet av forretningsførsel, som de fleste har. Da ringer man til styret, eller så ringer man til dem som fører forretning, og så tar de det ofte videre til kommunen. Og da det veldig viktig, sånn som blir sagt også her fra flere hold, at man har et godt samarbeid med kommunen, at kommunen følger opp de leietakerne, fordi det kommunen som har ansvar for de leilighetene, og de styrene som har ansvar for dette her. Nå skal det ikke være en sånn leks om hvordan prosessene foregår, men det noe viktig i det, for de vet å gå den formelle veien, så slipper vi altså noen tilfeldigheter, for det kan være tilfeldig ikke bare hvem som bor i en kommunalbolig, men hva slags naboer disse har. Og vi ser det på klagene, da kom det veldig mye forskjellig. Det kommer veldig seriøse, alvorlige, tungbegrunnede klager. Det kommer også veldig mye annet, og veldig mye rart. Og så tenker du noen gang de som klager, de kunne man også klage på, så det veldig tilfeldig. Og da det veldig viktig at du har dette lokale leddet, som kjenner til området, og som kan sette et klage i en perspektiv. Og det det som jeg sier, altså det viktig at kommunen tilgjengelig for innbyggerne, og at innbyggerne også kan ta direkte kontakt med kommunen. Men jeg synes det veldig viktig også å huske at det noen grunner for prosedurer som velbegrunnet, og at det for å ivareta både beboernes interesse, og det gjelder også de kommunale beboere. Så det med en generell henstilling, hvordan man bør framgå, det ikke en sånn aksjonisme i forhold til de som bor her. Det selvfølgelig de skal ha det bra, naboene skal ha det bra, men vi må gjøre det på et fornuftig måte, og da synes vi det fra Arbeiderpartiet at det fornuftig å la dette prosjektet gå noe lengre, og så komme med konklusjoner. Og så avslutningsvis at vi veldig fornøyd med resultatene det vist så langt. Takk. Takk for det. Da det Anne Espelin fra Fremskrittspartiet, og deretter sektorutvalgslederen Siv Wikan. Vær så god. Ja, takk, ordfører. Jeg var så heldig her for en tid tilbake å få presentert kommunikasjonsstrategien til Bærum kommune. Den bygd på tre pilarer som handler om åpenhet, mot og respekt. En av fire strategiske handlinger er medvirkning og involvering. Og jeg tenker akkurat det prosjektet her, det handler om medvirkning, det handler om involvering, og det handler om mot. En dør inn, sier man. Ja, kanskje man trenger en dør inn, en å ringe til. Vi snakker mye i den kommunen her om å bygge fagmiljø, bygge store fagmiljøer. Vi snakker også om å bygge kunnskap. Ved å ha en dør inn, så får man samlet et større fagmiljø, kanskje. Får samlet kunnskapen på ett sted, som gjør at man kan utnytte den kunnskapen man har til å gjøre det beste for alle. Og så snakker man om at ja, store og små hendelser. En hendelse for meg kan være liten, men den kan være stor for naboen. Og vice versa. Så jeg tenker at vi skal ikke kimse av de små hendelsene, vi skal tenke på de store små hendelsene som også store hendelser. Men jeg tror på en måte det at det jeg ønsker å si er det med kunnskap og det med fagmiljø, og det tror jeg vil forsterke seg hvis man får en dør inn. Takk. Takk for det. Da det Siv Wikan, foreløpig siste inntegnede taler. Vær så god. Takk, ordfører. Ja. Hele poenget med Housing First er jo å gi bostedsløse en mulighet med tett oppfølging. Tett oppfølging er
her på å si, den vridningen som, som er en del av konseptet I forhold til hvordan man har gjort det før. Da har man tenkt på individet som en, en selvstendig som skal klare seg selv. Housing first noe helt annet. Og det jo hele poenget, ikke sant? Og derfor så skjønner ikke jeg, sånn sett representanten Omar Pedersen, bekymring I forhold til, til borettslag. Og vi ser jo også på det, det prøveprosjektet og de resultatene så langt at det her funket veldig bra. Det har ikke vært noen problemer rundt det. Så derfor så skjønner jeg heller ikke forslaget fra FRP om opprettelse av et telefonnummer. Det sånn at korrelasjon mellom opprettelse av telefonnummer og trygghet I borettslagene? Dette handler om mye mer enn det. Takk for det, men nå kommer Fremskrittspartiet tilbake igjen. Torbjørn Espelin, vær så god. Ja, ordfører, her vi egentlig inne på kjernen på problemet. Fremskrittspartiet vi mener at man kan skape mye med dialog hvis man faktisk når frem I kommunen. Fordi det sånn som vi utvikler Bærum nå, så det flere og flere som bor I leilighet. Og det ikke alle som bor I en enebolig. Selv om det kanskje preger litt av ståstedet til noen når man legger frem synspunktene. For det konflikter I en del borettslag, og hvis man kan nå frem I kommunen, så kan man kanskje avvepne de konfliktene på forhånd. Og det ikke dermed sagt at man skal gå inn og gå inn I de kommunale leilighetene, eller sånt, men det noen som faktisk må kunne svare. Og det så mange henvendelser vi har fått fra forskjellige borettslag at man ikke når frem I kommunen. Og det I hvert fall den erfaringen vi har, og jeg skjønner jo det at det ikke alle som ser det på samme måte og mener at dette her går på skinner. Men vi ser jo, og vi vet jo at det en del saker som ender med utkastelse, det en lang vei å gå, og det synes vi uheldig, og vi tror at man kan løse dette her med å ha et sterkt fagmiljø, som også kan ta snakke med de som ringer inn og varsler. For det mange som har, usikre I de forskjellige borettslagene, og hvis du da møter mennesker I kommunen som kan snakke med deg når du henvender deg dit, så vil man kan sannsynligvis løse mye av dette her på forhånd. Vi tror på dialog, og når man ikke når frem og ikke vet hvor man skal henvende seg, og hva blir en kasteball I systemet, så har man ikke en dør inn, og kommunikasjonen feiler. Takk. Takk for det. Da har Daniel Walter tegnet seg, men det har han ikke anledning til. Fordi at hver representant bare kan ha ordet en gang, bortsett fra gruppelederne. Ønsker ordføreren en ytterligere kommentar? Nei, da gir jeg ordet til slutt til interpellanten, Ida Omme Pedersen, vær så god. Takk, ordfører. Dette ble tidvis en housing first-diskusjon. Jeg fryktet det, og det ikke det som interpellasjonen. Housing first har levert kjempegode resultater hittil, og det mener vi. Men det jo de resultatene som housing first-teamet rapporterte vi om. Vi ønsker at alle sameiene og borettslagene I Bærum skal få mulighet for. Og jeg følte at ordføreren egentlig beskrev situasjonen godt. Men det en ting at boligkontoret de ikke åpne på telefon. De ber om en mail, de ber om en skriftlig henvendelse, og da sitter det mye lengre inne for sameiene og borettslagene å sende den mailen. Det handler om at naboene også må få lov til å ha sitt liv og være anonyme. Jeg tror på at tryggheten nøkkelen. Tryggheten for alle de som bor I de kommunale boligene, tryggheten for alle naboene. Og det handler ikke bare om, altså eller vi har jo personer I kommunale boligene som også kan få hjelp av naboene. Vi har en kvinne som kan bor alene med et lite barn, og så kommer eksmannen og banker henne. Da det fint hvis naboen har telefoner og ringer hjelp til, ikke bare politiet, men at man også kan koble på saksbehandlerne hos politiet, nei, hos kommunen. Og det jo så, det altså Selgelid, representanten Selgelid avsluttet jo egentlig med det som vi sier I interpellasjonen, at vi må finne en løsning, en dør inn, og det det interpellasjonen sier, at alle må få en mulighet for den tryggheten som de fem beboerne fra Housing First-teamet har fått. Takk. Takk for det. Da fikk du begrunnet ditt forslag I interpellasjonen ytterligere, og da gjør vi som det står I vårt reglement, at vi oversender den til formannskapet, enstemmig bifalt. De som trodde at jeg skulle ønske god sommer nå, det må være klar over at vi har ett møte igjen før sommeren, og det har vi altså da den 17. juni. Da skal vi ha kommuneplanen, og som en konsekvens av det så starter det møte klokka 15, altså møte den 17. klokka 15. Gå ut I sommernatten, det fortsatt lyst, ikke mørkt I det hele tatt, og nyt kvelden og vel hjemme.